Jeg ser på de dustene der ute. Fy faen. Stakar. Angrer på ikke de slutta før. Står der ute og fryser, vet du. Jeg så glad for at den nye røykeloven kom inn. Jeg også. Jeg vet, jeg helt enig. Når jeg røyka, så tenkte jo ikke jeg på det selv. Nei, ikke ærlig. Og det bare, men nå ser jeg hvor usexy det. Det usexy, vet du, akkurat det der. Det utrolig usexy. Vi så appetittlig. Tenk deg å få med en type hjem som røyker, da. Ja, det som å kysse et askevegel. Fy faen. Mm, det deilig. Kommer så sitter en fyr i stua der og så damper sånn. Åh, oh, dampe. Ja. Mm. Vet du, du har noe her. Skikkelig snas. Hæ? Du har noe rusk der, kan jeg ta det? Ja. Ja. Sånn, der. Just, det var grandios øyeår, må jeg si.